Tomater, folkens, det er sunt. Det må dere ete og nyte. Lykopen, som er funnet i tomat, det får du best i deg med å varmebehandle tomaten og ha i litt grann olje eller fett, for det er et fettløselig vitamin. Det er en god kilde til og fiber, og det er lite kalorier i tomat, så du kan ete masse som snop.